Har du det bra? Ja. Har du det bra. Hva gikk hånden nå da? 710. 710, da begynner jeg å snakke. Ja. Oi, oi, oi. Litt stor ball. Ja. Altså, sånn, jeg kan ikke trikse. Sorry, jeg kan ikke trikse. Du må jo lære oss å trikse nå. Ok. Sånn, okay. Lenge. Jeg kan hvile litt for øynene, da. Sånn. Ja. Ja, du har full kontroll enda. Oi, oi, oi. Det var ikke det. Så lenge du har klart å gå, har du sparket på noe. Enten det var en ball, bamse eller andre leker. Så derfor har du fått plass på noe som heter drømmekampen. Vet du hva det er? Og der har du fått en plass på laget. Så til høsten så skal du være en av 33 stykker som skal være med og spille en kamp. Oi. Som blir en liten ekstra ramme rundt. Så der har du fått en plass og er vårt innslag der. Så gratulerer med det. Tusen takk. Grattis. Takk. Kult? Ja, veldig. Jeg tror 33 barn kommer til å vinne lett. Jeg tror ikke. Hei, Alexander! Hei!